Intonasjon handler om tempo, trykklegging og tonehøyde som bidrar til uttrykksfull lesing. Noen tenker på intonasjon som musikken i talespråket og bruker derfor begrepet setningsmelodi. Den gir mening utover selve betydningen av ordet og signaliserer for eksempel spørsmål eller overraskelse. Gode lesere organiserer teksten i meningsfulle fraser eller deler og leser med korrekt intonasjon. Skilpadda tittet så vidt ut av skallet sitt. Svake lesere leser ofte ord for ord, monotont og uten uttrykk og korrekt frasering eller inndeling. Korrekt intonasjon vil støtte leseforståelsen, fordi den hjelper eleven å fokusere på syntaks eller setningsoppbygging. Syntaks fungerer som bindeledd mellom intonasjon og forståelse. Oppsummert kan en si at samtidig som korrekt intonasjon krever forståelse på ord- og setningsnivå, vil også forståelsen støttes av korrekt intonasjon. Forholdet mellom de to faktorene er med andre ord gjensidig eller resiprok. Hva slags kjennetegn på korrekt intonasjon skal vi legge merke til når elever leser? Legg merke til om eleven legger trykk på rett sted, for eksempel klar, ferdig, gå. Legg merke til om tonefallet hever seg og synker på passende steder i teksten, for eksempel haren sprang av gårde og var snart ute av syne. Legg merke til om eleven bruker et stemmeleie som passer med sinnsstemningen til karakterene, for eksempel spenning, tristhet eller frykt. Legg merke til om eleven tar pauser i samsvar med tegnsetting. Legg merke til om eleven grupperer ord korrekt i fraser, tar pauser på rett sted, for eksempel «han satte seg med ryggen mot et tre». Når vi markerer pausene i teksten, er det enklere for eleven å lese med korrekt intonasjon. Eleven får et slags mentalt skjelett som gjør det enklere å holde en frase eller talesekvens i arbeidsminnet mens han tolker hva den betyr. Sett to streker der tegnsettingen viser pause, for eksempel ved punktum. Sett én strek som markerer en frase, altså der det er naturlig å ta pause, selv om det ikke er tegn som viser disse. For å finne frasepausene må du lese teksten sakte. Her ser vi lærer Irene som gir en leksjon i arbeid med intonasjon. Skilpadda tuslet sakte framover. Den trege skilpadda kommer nok ikke fram før i morgen. Og arbeidet med intonasjon forutsetter at eleven på forhånd har lært å lese ordene i teksten korrekt. Han må for eksempel ha sikker kobling mellom alle bokstaver og bokstavlyder, og vite hvordan ordene skal avkodes og hva de betyr. Det er også viktig å forklare metoden på forhånd, slik at eleven vet at han tar en liten pause ved én strek, og en litt lengre pause ved to streker. Eleven leser kun ett avsnitt, læreren leser de andre. Tore har fått en kopi av hele teksten, der pausene i andre avsnitt er markert. Han følger hele tiden lesingen med lesefingeren. Læreren leser første avsnitt med normal hastighet. Haren og skilpadda. Haren var en blærete kar som var fæl til å erte. En dag spurte han skilpadda, skal vi løpe? Læreren leser andre avsnitt sakte for eleven og vektlegger pausene. Dagen da kappløpet skulle gå av stabelen kom. Haren var i godt humør. Læreren leser så teksten med normal hastighet. Så nå skal jeg lese en gang i vanlig tempo, og så er det din tur etterpå. Ja. Du er med lesefingeren en gang til. Dagen da kappløpet skulle gå av stabelen kom. Haren var i godt humør. Skilpadda tittet så vidt ut av skallet sitt. Klar. Eleven leser teksten sammen med lærer. Dagen da kappløpet skulle gå av stabelen kom. Haren var i godt humør. Skilpadda. Eleven leser teksten på egen hånd. Nå er det din tur å lese med lesefingeren på teksten. Dagen da kapp
kappløpet skulle gå av skaftet, kom stabelen, kom haren var i godt humør. Skilpadda tittet så vidt ut av skallet sitt. Lærer leser siste avsnitt, slik at eleven får med seg hele innholdet. Veldig bra. Så skal jeg ta og lese slutten, så er du med leselinjen. Etter en stund tok skilpadda igjen haren. Haren lå fortsatt og sov. Rett før skilpadda var fremme ved mål, våknet haren. Da han fikk... Til slutt snakker de litt om innholdet i teksten. Hvordan gikk det med denne fortellingen? Fint. Ja. Hvem gikk det fint for? Skilpadda. Ja, haren da. Gikk det dårlig for han sov. Da la han seg ned og sov, tror du? For han tenkte skilpadda ikke var fremme før i morgen. Ja. Leisinski definerer leseflyt som evnen til å kunne lese en tekst hurtig, korrekt og med intonasjon. Leseflyt består av to ulike komponenter, automatisert ordgjenkjenning og en intonasjon som reflekterer tekstens innhold. Heller enn å høre alle i leseleksa hver dag, kan læreren fokusere på hva den enkelte elev strever med. Da kan de danne seg et bilde av områder som bør vektlegges i undervisningen for å styrke elevers leseferdigheter. Metoden kan også brukes i såkalte lesekurs og til å gjennomgå leseleksa i plenum. Å vurdere enkeltelever på denne måten kan oppleves som ressurskrevende, men her vil en få tak i informasjon som kan brukes pedagogisk. Dette er i motsetning til en kartleggingsprøve som måler lesehastighet, men som sier lite om elevers leseferdighet. Å lese med korrekt intonasjon betyr ikke at leseflyt kun kan knyttes til høytlesing. Ved stillelesing kreves det også god leseflyt for å forstå teksten. Gode lesere kan ofte høre seg selv lese, også når de leser stille. De leser høyt inne i sitt eget hode, med en form for indre stemme. Leseflyt karakteriseres som broen mellom ordgjenkjenning og leseforståelse, og er derfor nødvendig også når vi leser for oss selv. Forskning viser at ved å trene på intonasjon, vil både intonasjonen, ordlesningsferdighetene og leseforståelsen bli bedre. Skilpadda tuslet sakte fremover. Den trege skilpadda kommer nok ikke frem før i morgen. Jeg legger meg ned og tar en høneblund. Før skilpadda var fremme ved mål, våknet haren. Da han fikk se skilpadda langt der fremme, spratt han opp og løp så fort han kunne. Men da var det for sent. Skilpadda kom først i mål. Nå er det ikke lenger så lett å høre forskjell på Sindre som hadde god leseflyt og Tore som strevde med leseflyt. Begge leser automatisert og med intonasjon, og begge er like fornøyde med å være filmstjerner.